Mitt navn er Gunn Kristin Nebø Ståsegård. Jeg er prosjektleder for Nærbyen 24-7, så jeg har jo da vært med fra A til Å. Gry Sandberg Brenne heter jeg, og så er det jeg som er forvalter her på Nærbyen 24-7. Ja, for oss Steinum har jo lang fartstid som utleier, og vi så jo at det manglet noen ting i det spektret mellom en hybel og det å eie egen bolig. Nærbyen 24-7 ligger på Sorgenfri i Trondheim. Vi har jo 157 leiligheter på prosjektet her, og da er 84 av dem ettroms. Det er ganske kompakte leiligheter på 18,5-21 kvadrat, cirka. Der har du også ditt eget bad og eget kjøkken og alle fasiliteter. Men du deler da vaskeri med andre, og så har du masse fellesarealer i tillegg. Og det er jo blant annet arealet vi sitter nå, som er lobby, bar, co-work-areal. Ja, så vi har 58 toromsleiligheter, og de er på rundt 34 kvadrat alle sammen, og ja, omkring 6 kvadrat balkong i tillegg. Så har vi også 15 treromsleiligheter. Dette skal være et sted du kan komme til for å få deg et nettverk hvis du er ny i byen. Et sted du kan bruke energien og kreativiteten din hvis du har lyst til å bidra med å skape fellesskap, hvis du har tanker og ønsker om at du vil delta i noe mer enn det som slutter rundt de fire veggene der du bor, så er mulighetene lagt til rette for å gjøre det her. Nærbyen tilfører liv til en bydel som har vært ganske død, hvis jeg kan si det sånn. Så det er viktig for oss hva det er som finnes, ikke bare akkurat på denne eiendommen, men også på området rundt, sånn at vi har bygget hele bydelen. Spesielt på prosjektet her da, så har vi jo hatt brukermedvirkning og brukersamtaler. Ja, vi leier jo da en leilighet på 34 kvadrat, med 6 kvadrat balkong. Ja, og så har vi tilgang til da, det spillerommet vi sitter og spiller inn i nå. Noen lesesaler, filmrom, kjøkken, et felleskjøkken. Mm, ja. Så det er vaskerom her, og sykkelparkering og sykkelvask. Så vi føler ikke at den er for liten, på en måte. Så vi må ha så mye annet i tillegg. Og det beste med å bo her er jo at det er ja, du har liksom din leilighet og en del felles fasiliteter. Og så er det på en måte så lav terskel og finne på noe, da. Og så virker det som at de som bor her har lyst til å ta vare på bygget, da. Ja, for vi har jo en sånn app som heter Heime, som på en måte knytter da sammen alt det som skjer her. Så alle som bor i nærbyen har en profil der. Og via den appen så kan man arrangere ulike ting, som for eksempel da spillkveld, noen middag inne på kjøkkenet, filmkveld, se fotball. Men det krever jo at noen da tar ansvar og arrangerer et eller annet, og så kan andre da melde seg på. For studenter, unge voksne, som enten er par eller single, så tror jeg det er midt i blinken. Og jeg tror det kan ha veldig mye positivt med seg. Også i fremtiden, jeg tror det vil være en, skal man si, mer bærekraftig måte å bo på. Jeg tror også det er andre aldersgrupper som kan passe inn, for eksempel eldre. Men jeg tror alle har på en måte godt av å bo på et sånt sted, da. Jeg heter Hanna Havsten. Jeg er 23 år gammel. Jeg har nettopp flyttet til Trondheim for å studere en master i ledelse av teknologi. Det er et veldig artig konsept, måten man bor på her. Og jo flere ganger jeg forteller hvor jeg bor og hvordan jeg tar med folk hit, så blir de veldig overrasket og tenker, oi, går dette her an? Jeg har startet opp en strekkeklubb på Heime-appen, og jeg tenkte, det her er ypperlig. Jeg er kjempeglad i å engasjere meg sånn generelt, og å kunne engasjere seg og slippe og må overhovedet reise langt, eller kan bare møte opp i tøflene og ta med strekkingen sin ned i lobben, hvor man alle sammen bor, er kjempehyggelig.